Jeg vil først bare informere litt om Gospel Channel. Programmene som jeg lager til Gospel Channel, de blir ikke sendt nå dessverre. Gospel Channel de har blitt stoppet av Telenor. På grunn av de har ikke klart å betale leia for disse satellittene som de sender på. Det er enormt store beløp. Det koster å sende TV-bilder ut til flere land i dag. Gospel Channel de når ut til hele Skandinavia på den ene satellitten de sender på. Og der når de ca. 1,4 millioner hjem i Norge, Sverige, Danmark, Finland og Island. Og gjennom dette så når vi ut til veldig, veldig mange mennesker. Men du må være med og be. Jeg ber om at du må være snill og være med og be. Om at Gospelkjernen skal klare å betale denne satellittleia til Telenor. Be Gud om at han må røre ved mennesker, slik at midler kan bli gitt til disse regningene som må betales for at sendingene skal kunne fortsette. 1,4 millioner hjem, det er mange mennesker som ser på disse programmene. Så vær med og be om at Gud må gjøre et under her. Vi trenger et under. Mennesker trenger å høre Guds ord og Guds sannhet i denne tida. De trenger virkelig å høre sannheten i denne tida nå. For denne tida vi lever i nå, det er helt klart vi lever på slutten. Det er det ingen tvil om. Det har jeg snakket om i mange av mine programmer. Og det blir så tydelig for meg når mennesker kommer til meg. Da kom en på jobben min, så kom han hente meg, og så sa han, du, Jon Harald, disse katastrofene, de kommer jo mer og mer oppå hverandre. Og de kommer jo hyppigere og hyppigere. Og det blir jo voldsommere og voldsommere, som han sa. Ja, det er det de gjør. Det er det vi ser i dag. Og det vi ser i dag, det er fødselen. Det er en fødsel som er i ferd med å skje. Og dette snakker Jesus om i Johannes 16, 21. Og her snakker Jesus om en fødende kvinne. Og sammenligner det med det som skal komme i denne tida. Dette er forløsningen som vi som lever med Jesus har ventet på. Det er fødselen til det nye livet. Og denne sammenligningen er det Bibelen som bruker med en fødende kvinne og det som skal skje i dag. Og Jesus han sier, når dere ser dette begynner å skje, da rett dere opp og løft blikket opp mot himmelen. For da er forløsningen nær, sier han. Og det er det vi må gjøre. Vi må løfte blikket vårt oppover. En fødsel, det kommer ikke uten veer. Nei, veene, det er forberedelse til selve fødselen. Og det er helt nødvendig for at fødselen skal kunne finne sted. Så er det veer. Hva er det som skjer i disse veene? Jo, det er smerte. Det er mye smerte. Og det er akkurat det vi ser i verden i dag. Det er smerte. Det er mye smerte. Men veene, de blir ikke mindre og mindre. Nei. De blir sterkere og sterkere. Og de kommer også hyppigere og hyppigere. Helt fram til fødselen skjer. Det vil også vi se i denne verden i dag. Det blir et forferdelig kaos av smerte, lidelse og nød. Jo nærmere vi kommer forløsningen. Men vi må stålsette oss. Vi må se oppover. Vi må se på Jesus. Ikke på denne verden. Vi må ikke la oss vippe av pinnen nå.
Vi må holde fast på Guds ord. Vi må se frem mot forløsningen. At den skal komme. Ja, for forløsningen kommer. Den kommer ganske snart. Halleluja. Jesus, han kommer. Han kommer snart. Og det blir som det står skrevet i Bibelen om de siste tider. I Lukas 21,8 så står det: «Pass på at dere ikke blir ført vill. For mange skal komme i mitt navn og si: Det er jeg. Tiden er kommet, men følg dem ikke. Når dere hører om krig og opprør, så la dere ikke skremme. For først må dette skje, men enden kommer ikke med en gang.» Og han fortsatte: «Folk skal reise seg mot folk, og rike mot rike. Det skal bli kraftig jordskjelv, og mange steder hungersnød og pest. Det skal skje forferdelige ting, og vise seg store tegn fra himmelen.» Ja, her leser vi at vi skal oppleve mange ting. Og blant annet kraftige jordskjelv, hungersnød og pester. Vi ser jo at mange av disse tingene, de skjer, de holder på. Og det kommer som det står. Og ifra Lukas 5 så står det: «Det skal vise seg tegn i sol, måne og stjerner. Og på jorden skal folkene bli grepet av angst, fortvilelse når hav og brenninger bruser. Menneskene skal forgå av redsel og gru for det som kommer over jorden. For himmelens krefter skal rokkes. Da skal de se menneskesønnen komme i sky med stor makt og med herlighet. Men når dette begynner å skje, da rett dere opp og løft hodet, for da er deres forløsning nær.» Vi så i vers 26 så leste jeg at menneskene skal få gå av redsel og gru for det som kommer over jorda. For himmelens krefter skal rokkes. Ja, det blir mye redsel. Det blir mye gru. Når en fødsel er i den siste fasen, så vet alle kvinner at dette er den verste fasen. Da er smerten mange ganger mer enn det de tror de kan holde ut. Dette vet ikke vi menn noen ting om, men kvinnene som har gjennomgått dette, de vet hva dette betyr av smerte før en fødsel. Ifra vers 27: «Da skal de se menneskesønnen komme i skyen med stor makt og med herlighet. Men når dette begynner å skje, da rett dere opp og løft hodet, for da er deres forløsning nær.» I Lukas 4: «Vær på vakt, la ikke hjertet bli sløvet av svir og drikk, eller livets bekymringer, så den dagen plutselig kommer over dere som en snare. For denne dagen skal komme over alle som bor over hele jorden. Våk hver tid og hver stund, og be om å få kraft til å komme velberget fra alt det som skal hende, og bli stående for menneskesønnen. Så vi må holde fast på Guds ord. Vi må våke og be hver tid, hver stund, som det står. Vi må holde fast på Guds sitt ord. Vi må holde fast på hans sine lover, regler og bud. Vi må ikke miste modet. Vi må se oppover. Vi må løfte blikket. Vi må be for det som ligger foran oss. Vi må be for alle som lider i denne tida. Alle som sulter. Vi må be for alle de som må flykte fra krig, nød og elendighet. Vi må be om nåde for menneskene i denne tida. Og de menneskene vi har rundt oss. Vi må be om nåde at de skal bli bevart for himmelen. Vi må be også for alle de som ikke kjenner Jesus. Vi må be om nåde for de også. Ikke vær redd for det som kommer. Det kommer til å bli mye fryktelig og forferdelig, ja. Men vi skal ikke frykte.
fordi vi har Gud på vår side. Vi som lever med Jesus, vi kommer til å oppleve vanskelige tider, ja. Men vi slipper unna det verste. Vi slipper unna trengselstida. Vi slipper unna vreden. Men vi kommer til å være med på veene. Veene til fødselen. Veene til forløsninga. Det vil vi oppleve. Og det opplever vi nå. Men ikke vær redd. Han er med oss. Han vil beskytte oss. Så lenge vi holder oss til han. Så lenge vi stoler på han. Hold deg nær til Gud, så vil han holde seg nær til deg. Det er et løfte. Det er et bibelsk løfte. Så du må tenke gjennom livet ditt. Du må huske å velge rett. Og takk for at du ser på.